Hej allsammen. Detta är enda en del av sällskapet Autodox videoinstruktion om hur man skifter bildelar. Börja med dina egna bilreparationer. Verktygen du trenger för att byta. Interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bildeikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke.
informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Thank you.
interessert I produktet? Du finner alle linker I beskrivelsen. Hjelp oss å bli bedre. Legg igjen en kommentar. Thank you.
du så gjennom instruksjonen vår. Hvis du likte denne, trykk på like-knappen og del med vennene dine. Ha en fin dag! Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.